Ja, god morgen. Det er søndag 10. august. Vi sov hele I går. Det var jo oppe klokka 3 da, og fisket. Jeg var der 4:30, ikke noe. Fisket bare en time. Forsov meg nå litt, så dessverre opp litt sent. Klokka 5:30. Det er nå man bør fiske. Like før det blir lyst. Og litt tidligere. Men jeg tror ikke det blir noe fisk på den turen her også. Det var 2 stykker som fisket her. Så jeg tror det er utsolgt fiskekort for dette stedet I hvert fall. Men jeg er litt lei av fisk her uansett. Det er bare et kvarter å gå da. Så det er ikke så dårlig. Og det er litt lengre fiskestrekning. Ikke mye lenger, men noe lengre. Om jeg like bra, vet jeg ikke. Så jeg må se hvor lenge jeg har på det der kleppdøren, og så er det pressstein, som jeg personlig synes ikke er så bra. Men vi får nå se. Det er litt surt I dag. Kaldt. Trenger ikke genser, men litt kjølig. Så jeg skal ta det rolig, så blir det der mesteparten av dagen, tenker jeg. Og lage noen rundstykker, og det blir nok en tur inn til byen neste uke. For både øl og røyk og pålegg. Og rundstykker, tror jeg. Vi får se, så jeg fikk ikke riktig nok til hele turen for dyr. Jeg tror ikke jeg trenger flere middager, kanskje 1 eller 2 middager. Jeg har fortsatt en del pølser og en biff og potetsalat og 2 bacalao og 3 pasta. Så det tror jeg holder, faktisk. Men jeg har spist på brødmat til middag flere kvelder da. Men vi får se. Ja, det ble hviledag I dag. Ja, det er fint vær nå, jeg kunne dra, men jeg er helt slått ut. Så jeg har jo bare sovet hele dag. Pluss 18 timer før det. For kanskje grille I ettermiddag. Sett på noen pølser. Det er på ferie, så null stress. Det er grei vær nå, sluttet å regne I hvert fall. Men jeg er så helt utslått etter den der nattfiske. Det tidlig morgenfiske klokka 4:30 eller når det nå var. Så ja, sånn er det. Søndag I dag, jeg har jo frem til neste søndag. Så det er en hel uke da med fiske, ikke inkludert I dag. Men jeg har jo ikke krefter til å dra ut og fiske I dag, altså. Null krefter. Så bare tar det helt rundt. Og så grille. Jeg har en biff også. Og noen moreller som må spises opp. Neste uke må jeg ut og handle igjen, altså, tror jeg. Jeg er tom for rundstykker. Men jeg tror jeg har nok middager. Jeg er litt usikker. Ja, skuffende, men sånn er det. Så det blir en kort video I dag, da. Men sånn er det. Jeg tror jeg tar inn har kamera liggende ute I sekken der. Jeg burde egentlig ta det inn. Vi får se. Kanskje jeg orker å dra ut og pakke ferdig. Kanskje jeg orker å dra ut litt senere I ettermiddag. Ta en kort ettermiddagsfiske, men jeg tror jeg skal bare hvile I dag, altså. Virkelig helt slått ut. Sviste. Går oppe litt for tidlig og litt for mye kaffe. Jeg vet ikke. Ok. Ja, vi får se. Noe sånt da. Ja.
Det blir bra. Har det høyere med en gang. Ja, pølsen er fortært. Den var ikke så dum. Rikende varm i hvert fall. Ulik forrige gang. Den holdt på å gå ut på dato, så den måtte spises. Så er det en annen som blir 2 pølser på rad da. Kanskje pølse i morgen også. Det som er litt dumt, det er grill rett foran balkongen til han ene Åsane-fyren. Men det er ikke noe å gjøre ved det. Grillen skal jo brukes. De gikk nedover elva. Jeg vet ikke om de forbereder seg på litt tjuvfiske og snabånd i kveld, eller jeg vet ikke. Men jeg legger meg tidlig og står opp tidlig og drar ut til fiskeplassen i morgen. Og så har jeg ferdig smurt rundstykker med litt pimpa rekesalat. Skal ikke ha for mange øl i kveld. Jeg er på nummer 2 nå. Kanskje en til. Klokka er jo tidlig, men uansett ikke for mange. Og så må jeg nok inn til byen på tirsdag, tror jeg. Du kommer til å gå tom for øl og røyk. Gått jævlig mye øl og mye røyk. Uff, ikke bra. Sånn kan det gå. Jeg er på ferie. Så det ble tatt fisk her. I går og i dag visst. Var det ikke meg. Og ikke de guttene. Han ene fikk 2 småfisk. Småpjotter. Men det er ikke mye fisk, men det er vist på vei opp elva. Og han så en ganske stor en på 3 kilo fra broen. På godt vestkantnorsk. Broen, ja. Ja. Brua. Ellers ganske rolig dag i dag. Slappet helt av. Gjorde nesten ingenting. Bare sov frem til nesten klokka 2. Lå i sengs og leste avis og sov og leste avis og sov. Det var ganske digg egentlig. Det trengte jeg altså. Jeg er nok så slatt ut av nattfisken forleden dag. På lørdag. Det er jo søndag i dag. Så, anyway. Neste gang jeg slår det på, det er full batteri nå, og en halv SD-kort. Bare 2 igjen nå. Det skal holde, tror jeg. Neste gang jeg slår det på er nok i morgen tidlig. Og jeg har nok kaffe, tror jeg. Litt dårlig med potetsalat, men jeg har potetstappe, som jeg må spise opp. Ulempen med den er at den må varmes på komfyren. Så det er ikke så veldig praktisk i grunn. Jeg var litt dumkjøpt. Jeg burde kjøpt potetsalat i stedet. Og min er litt vassen nå, for den lå bakerste enden av fryseren, kjøleskapet. Så den ble frosset og tint og, ja. Uansett, det er ikke det beste, og det er bare litt igjen da. Men praktisk. Og har en biff og en pølse, og 2 bacalao, og 2 pasta igjen. Det er 6 middager. Jeg trenger 7 middager, så jeg mangler en fisk. Det var det da. Ok, men akkurat. Nei, jeg bare chiller. Jeg vet ikke hva de 2 dudene gjør. Gikk ned langs elva. Men, nå ja. Kanskje det er 2 drug kingpins. For jeg skal jo Florø. Kanskje en av de flyter ned elva senere. Face down. Drug deal gone bad. Han ene importerer crystal meth på båtene sine til Florø, og den andre kjører inn til Åsane i sin feit doning. Jeg vet ikke. Nei. Ja. Men jeg tok inn stangen min
fordi det noen yngre fyr der borte. Det et stort sted da, men allikevel. Det ikke noe vits å ha den ut. Ikke sant, det 15 000 i stang og 6 000 i snelle. Jeg har ikke råd til å erstatte den hvis den blir stjålet. Så den går inn hver kveld, tror jeg, konsekvent. Det tar bare 5 minutter å sette opp neste morgen. Og oppe tidlig i morgen. Får se hvor tidlig, om jeg orker å stå opp klokka 4. Det det jeg bør egentlig gjøre. For å være der klokka 5. Være der klokka 4 som vi var forrige gang, 4:30. Det var for tidlig. Da var det fortsatt bekmørkt. Vi behøver ikke være der fullt så tidlig, men klokka 5 bra. Så jeg trengte en hviledag. Søndag i dag fortsatt. Dag 8 vel, det vel, i dag. Ja, mandag i morgen. Men det skal regne, så vi får nå se. Du får kanskje bruk for den der vedskjulet eller den der lille hytta-greia. Kan hende. Jeg håper det ikke pøsregner da. Det skal jo regne ganske mye i morgen ettermiddag. Men vi får se da. Ok. Ja, bra i toppingstangen. Det noen fyr i 18, 19, 20 kanskje, som kaster fisker. Jeg stoler ikke på unge mennesker under 40 lenger, altså. Skit i det. Så da må alt inn, altså. Ikke vadebukser, men alt av kamera og fiskeutstyr må inn. Ja, ja. Ja, god morgen. Klokka 9:30. Jeg var oppe helt frem til klokka 4. Klarte ikke å sove. Tenkte kanskje jeg skulle dra ut og fiske. Jeg alt for sliten, sov mellom 4 og 6, halv 7. Vaktet igjen. Klarte ikke å sove. Så jeg litt ødelagt. Ikke bra, det var den all-nighter som har skrudd døgnrytmen helt opp ned. Men jeg må uansett inn til bilen i dag, så jeg gjør det etter kaffe. Jeg må kjøpe mer kaffe, kaffefilter, rundstykker. Ikke mye, men litt pålegg. Jeg har nok middager. Jeg har 7 middager. I dag dag 9. Mandag 11. august. Jeg kom 3. Så inkludert 3. så det 9 dager. Men så bare ta det rolig, ta min kaffe, så skal det bøtte ned i ettermiddag. Og da blir det, tror jeg, kveldsfiske etter at regnet har gitt seg. Hvis det blir fiske. 2 persdager litt mye da. Betaler jo jævla mye for disse fiskekortene. Men jeg på ferie. Vi får se om det blir taxi tilbake eller ikke, jeg vet ikke. Det spørs hvor mye det veier. Taxi ikke så dyrt altså, men jeg må vente en god stund. Det det som problemet. Jeg trenger ikke mer kull, jeg har bare 2 grillmiddager igjen. Pølser og en biff. Så det 3 pasta og 2 bacalao. Dollar. Jeg har nesten en hel loff brød, men jeg foretrekker rundstykker altså. Og jeg må kjøpe noe ost og skinke. Det det hele, og noe bringebær. Svært viktig å huske kaffe og kaffefilter da. Ellers det Nescafé. Nei, ikke så gira på. Det det hele. Øl. Ja, det veier litt, så. Ja, ja. Jeg har jo 7 igjen, så jeg trengte egentlig ikke å dra i dag, men siden det regnværsdag i ettermiddag, tenkte jeg like godt kunne få det
Jeg er tom for kaffefilter og røyk, så jeg måtte inn uansett. Så ja, jeg slår det på når jeg begynner å bevege meg, men jeg må ta på meg regnbukser før jeg drar. Fordi det er meldt en god del regn nå i ettermiddag. Jeg vet ikke om det er... Ja, det ser ut som det kan komme noen biger borti der. Så vi får se. Jeg tar med denne her, som er låst opp og greier. Ja. Ja, der kom regnet akkurat før jeg skulle begynne. Burde dratt en time tidligere. Så bra jeg tok på regnbukser. Det blir taxi tilbake da, vet du. Gidder ikke å gå med øl og alt det der. Tung sekk i pøsregnet. Dette ser ut som det blir skikkelig skur, altså. Uffa meg. Ja, men det gikk kanskje inn i dag også. Bare sitte på balkongen og drikke øl. Det har vært noe. Det er derfor jeg bestilte en ekstra uke. Det har vært mye regn. Stiv. Kan så vidt gå. Ligget for mye. Hele går. Ja. Bare noe småregn foreløpig. Litt sliten, 2 timers søvn. Det er ikke mye. Jævla hund. Liten småhund. Jævla aggressiv. Alle dager. Der er han. Sjekk den lille. Ja. Den er så sinne. Ja, rolig. Rolig. Alle dager. Håper ikke din hund er sånn, Philip. Da blir det lite fred i huset. Dæven, jeg er stiv i ryggen, altså. Går sakte. Mye trafikk her. Taxi igjen. Definitivt. Jeg er litt for sliten til å gå med tung sekk. Det blir en del øl. Og kaffe og kaffefilter må jeg huske. Og bringebær. Så får jeg sove i ettermiddag. Fra 12 til 5 eller noe sånt. Så ta med en kveldsviske. Kanskje. Vi får se. Det var lite søvn, altså. Jeg sov veldig. 2 timer. Klarte ikke å sove. Jeg la meg 7:30. 8:20. Bare lå i sengen i. Scrollet på mobilen. I 6 timer. Eller noe sånt. Håpløst. Klarte ikke å sove. Jeg var alt for sliten til å dra ut til fiske midt på natten da. Ja. Jeg forstår det. Jækla mye trafikk på den veien her.
Jeg må inn i bensinstasjonen og sjekke om jeg har Camel Blue. Jeg er ikke sikkert Spar har det. Jeg har ikke lyst på Marlboro, Death Cigarettes eller Camel Filters. Så vi får nå se. Jeg slår deg av til vi kommer ned til Aurland. Du har jo sett dette før. Må spare på SD-kort. Bare 2 igjen etter denne her. 3200. Noen share shopping, men nå var det 8 røyk og masse øl. Så 2 kaffe og bringebær og greier. Skål meg gående. Ja, nå regner det. Men ikke så veldig mye. Men det regner. Jevnt og trutt. Jeg har pakket. Bare på meg vader og vadejakke. Så er jeg klar. Som røyk og så videre diverse. Jeg blir ute ganske sent. Jeg har med hodelykt. Den var jævlig rude, altså, den damen, altså. Fy flateren. Nå har jeg ikke lenger karabiner på GoProen, så jeg må holde den. Men jeg kjøpte litt teip, så jeg kan fikse det i kveld, eller i morgen. Jeg er litt gåen. Jeg fikk jo 2 timers søvn. Det var ikke mye. Og så lå våken i 4-5 timer. Dro helt inn til byen. Shoppet. Handlet. Ferdig for hele den kommende uke. Og har bare sittet på balkongen og chillet. Og hjalp den damen med å få inn den der sjøørreten. Som hun ikke sa takk til eller noen ting. Bare gikk av gårde, snudde seg og gikk med fisken. Klasket den på hodet med en askebeger og forsvant den i campingen, eller campingvognen. Helt håpløst. Jeg vet ikke, sånn misanthrope. Merkelig. Mest uhøflig dame jeg noen gang møtt. Fytti grisen, altså. Så det var litt sjokkerende, og jeg ble klissfått da jeg skulle få en sjøørreten også. I hvert fall på bena, og også skjorten. Da det regnet ganske bra, da jeg løp ut med hovet så greier for å hjelpe til. Sa ingenting, bare snudde og gikk. Fy faen, altså. Kjæring. Ja, ja. Sånn for deg å være. Jeg får ikke bry meg om sånt. Det finnes noen sånne mennesker. Men det ble mange meldinger til kompiser, og så frem og tilbake, da. Jeg tror hun er gift med han veldig hyggelig karen fra Florø. Som flyfisker, som ga meg noen tips og greier, og veldig hyggelig dude. Så jeg vet ikke hvordan det der funker, altså, men nå ja. Men jeg har satt opp, så da er det bare chille litt til. Så må jeg rusle av gårde, og da blir det klokka er sånn 4:15. Jeg er tilbake rundt 11-12-tiden, altså i mørket. Så har jeg med hodelykt. Men det blir en sen kveld, og da blir det bare en rundstykke til middag. Jeg tror ikke jeg orker å lage en middag når jeg kommer hjem. Det er noe bacalao da, som er bare varme opp. Så det går an. Men vi får nå se. Og denne SD-korten, jeg har masse batteri her, som er greit. Men SD-kortet er over halvveis brukt. Jeg vet ikke hvor lenge jeg har igjen på den. Så det er ikke helt bra. Så må rasjonere SD-kort. Jeg må nok kjøpe noen flere. Det er oppdatering. Jeg har 36 minutter igjen på SD-kortet. Før jeg må over til 2.9. Så det skal holde, men det er helt i grenseland. For jeg bruker den GoProen mye mer enn jeg bruker det store kameraet. Fordi det regner så mye, blant annet. Ikke sant, så
Selv om det store kameraet viser seg å være nok så regntett. Ups, det er masse veps. Æsj. Det blir nå stukket før eller senere, tenker jeg. Æsj. Ja, det er vi i gang. Fått på med vaderne, det er ganske smertesløst. Smertefritt. Men få på disse her. Det er noe styr, altså. Så en kokoswaters vadestøvler. Åja, det gikk greit. Åja. Fordi du kan bette såler. Så de er kjempegode. Jeg har jo de andre sålene der borte. Men jeg har nå fylt såler. Men det er litt styr som jeg kan få på disse da, uten å ødelegge ryggen eller noe sånt. Supert. Måtte bestille vader fra USA spesial fra en butikk som ikke eksisterer lenger i Bergen sentrum. Men de bestilte, og det var ikke billig den gangen, altså jeg hadde dårlig råd, men det var vel 6-7 tusen eller noe sånt for G3 vadere. Men de måtte spesialbestille en medium short, fordi jeg er jo kort og feit da. Så, det tror jeg ikke noen gjør lenger. Det tror jeg er vanskelig altså å få tak i. Fordi jeg måtte ha nok plass rundt magen, det ser perfekte, og kort i bena. Og det gjorde de. Og jeg fikk også i hvert fall 2-3 fluestenger til halv pris, Sage, som de hadde til halv pris, utgående modell. Supert, både laksestangen og jeg tror min første enhåndsstang, en 6 eller 7 6-feks, er fra de. De var virkelig gode, altså. De hadde bra med flueutstyr og fluer og mye rart, og nei, siden de gikk konk, altså. Jeg vet ikke om de gikk konk, men de stengte i hvert fall. Det er siste sånn fiskbutikk i Bergen sentrum. Nå er det ikke flere. Det er mulig det er en i Bryggen. Det er jeg litt usikker på. Men jeg tror muligens de har stengt også. Fiskeleen, eller fiskeleen, hva de heter for noe. Jeg husker ikke. Men, åja. Jeg bare knyter skolissene, og ja, det er noe styr når du blir gammel også. Klart det. Knyter skolissen og så lemper på den svære ryggsekken som veier et tonn. Fiskestang og GoPro som er her. Og kommer meg bort til zone 6 eller Klepphunden. Og der kan jeg chille i hvert fall 7 timer eller noe sånt. 6 timer til klokka 11. Det blir mørkt klokka... Sola går ned klokka 9:30, tror jeg. Der. Så er det en time etter det å fiske, og så må jeg komme hjem med hodelykt og greier. Og da er det bare å hive i seg noe bacalao eller et eller annet. Det er jeg litt usikker på. Vi får se. Men jeg har med alt av kamerautstyr og 2 kamerabager, 2 kamera, masse fluer, øl. Ikke noe vann denne gangen. Drikk vann fra elva, masse måneder. Ok. Made it. A lot of traffic. 15 minutes. Time it.
It's now 14 past, make it 15 past. So should be there at 1/2 past. I'm on my whole get up, as you can see. Only one rod, so don't break that. That would suck. That would be 20,000 kroners. Shit tons of traffic. I don't know why there's so much. It's not a major road. The major road is the E16. It goes to Hemsedal. Not quite Hemsedal, but along there to Hull. Even more. So I've got this for tonight, which is Monday, and then Tuesday, and Wednesday, then Thursday. 4 days. I have to make this trek, and then it's just to Skresanden, which is just up ahead. Not just, this little ways, but up ahead a little bit. But here I have to go further. I have to go like 1.5k, which is not very far. It's only 20 minutes walk, but I do have to head there. So this camera gets pretty hot, actually. Is anyone behind? No, I don't think so. We should be fine. They take a wide berth. I did this all the way from Skresanden, which was a long hike. So I'm glad I'm not doing that anymore. It was an even longer hike up the river. It was like an hour or 45 minutes. So, and it's not pissing down. And those mountains are quite something. So, but I think she caught the damn ocean trout of the season, that lady. The old hag. Didn't say thank you, nothing. Just strode away with her damn fish. After I got my feet soaked and my shirt soaked, helping her to get it in. Didn't even want to reply to me when I asked her. Hopeless. Anyway, shedding. What you call them in Norwegian. Along here, this morning I didn't film, but there are tons of cyclists from the I've seen a cruise boat in Flum. So, oh, he lives there, local. And on the e-scooters cruising up and down this road, there's like 30 or 40 of them. Shit tons of them. Amazing. So yeah, it is a bit of a hike. It's not especially cool when you're tired. And I had 2 hours sleep. But it's really not that far. I've timed it. It's 15 minutes
which is not too bad. And then I can chill when I get there and set up when it's a bit stony. Here's the bus. I wonder what this bus is. Oh, that's the bus. That's it. That's the bus I have to take. It stops right outside the campsite. Huh? Cool. Kring om. Sogn og Fjordane Bus Company. And you still use the SKYSS, SKYSS, with the SKYSS ticket. And there are a whole lot of bikes set up here where this camper van is. This morning when I did my shopping. So I'm pleased I got the shopping out of the way. I got, well, a case of beer, lots of coffee, 200 coffee filters, raspberries, what else? Knäckeost, Jarlsberg, ost, ham. The Gilde this time I didn't, the other ones were really bad. So I should be able to make it to the shack. It's not a truck. Ridiculous. Without peeing. I need to pee pretty badly when I get there. And then I have to go down damn steep hill when I arrive. So, just down there, I have to cross a bit of a sketchy bridge, which is, I have to be careful, not too many brews when I go over. I save that for when I get back. This is pretty safe, but I have to go down that steep hill now, which is a little dangerous. And the rain isn't too heavy, which I wasn't sure it was going to be. Forecast pouring rain. It's raining pretty heavily now though. I may actually just put on my hood. I'm pretty rainproof though. I mean, I've got Gore-Tex jacket, and even if it's used, and I've got waders, but now it's really coming down. So I may chill for a little bit in the shack, unpack, and then wait till this rains itself out. Because I didn't really, jacket seems to be holding, but I didn't waterproof it before I left. I should have done some Nick wax. So I have to go all the way down there and then all the way across.
And down that slippery slope with the grass, my slippery boots. But it's not that bad. Now I forget when we left, but it wasn't that long ago. It is literally about 15 minutes walk away, which is pretty good. Of course, you don't want to go in there. That would be bad. And that's Skresanden up there. So anyway, I'll make it there, but then I'm definitely gonna have to take a pee. Splash. Alright. Turn you off. Well, this is the dodgiest part. Crossing the road here, which seems fine now. And then getting down that steep slope. So, whoops, I was going the other way. Getting down this though is a pain. I have to go very slowly. Well, there looks like a trail, but it's really down this thing. And my boots are very slippery. But it's fine. And then unpack all the shit and then assume no one's there already. And then do some social media as you do. Summer sex. There we are. Like the old man said, and I suspected, you have to cast right against the other end. The mountain walls is where they hide. So I'll just check my rod here. I've got a 7 tube fly because I've only ever caught shit on brown, black and orange in this river. Now it's really coming down, so I'm gonna whack my shit off. I've got the freaking net on the side. If I can get it out, good question. And then basically empty my pack, which has got a whole ton of shit. I don't know if I brought enough beer for 5-6 hours, but I brought a few, and I might crack one while I wait for the rain to stop. If I can get this out. Uh-oh. What? Oh. Shit. Oh, it's stuck. Fucking caught. I don't believe it. I'll have to turn you off while I untangle this. 15 minutes on the SD card, but just to give you an idea, this is when the rain was forecast a bit earlier, but it's really pissing down now. So now this is why I have the shack. Just chill inside until this rains itself out, basically. Otherwise you get absolutely soaked no matter what you do after 15 minutes. I don't care how good your Gore-Tex is, in this kind of rain, you're gonna get soaked. So I'm gonna start unpacking and then just chill. And then this rain is supposed to more or less stop later in the evening.
but I may have a couple hours of chilling in the shack, which is a very comfortable shack, but I may have a couple hours of chilling here before I can really fish, by which time it's not dark until 9:30 anyway, p.m. So 21:30 is sunset, I think. So, but this is really, wow, that's torrential. That's all right. I've got not too many minutes left on this SD card, so I may even, I'm wondering if I can get an express SD card mailed to the camping site, or I'll just have to do a few days with just the big camera. I think that's what I have to do, since I barely used it, and I've got plenty of SD card space left on that. So next few days will be just the S1R2, not the GoPro Hero 13. This is a lot more convenient though, because it fits in your hand and little package, and it's got a selfie stick and also shoots HDR HLG. So anyway, ja, nå har jeg det bra. Jeg har en sånn og røyk og skur utover. Du kan se skikkelig, men jeg er ikke pisser ned nå. Det er helt sinnssykt alle dager. Skal jeg bare sitte inne på det. Til det lyset skal det ikke. Det er sykt mye regn nå. Alle dager. Jeg har 13 minutter igjen, men jeg bør bytte SD-kort før jeg begynner å fiske, i tilfelle jeg får noe. Det vet jeg ikke, altså. Jeg må virkelig begrense bruk av det, altså. Men sjekk. Jeg vet ikke om du ser det, altså det er litt dårlig kontrast på den her. Men det er mye regn, altså. Det er helt mye regn. Ser du det rett mot i mørket? Ja. Nei, jeg vet ikke. Skal i hvert fall ikke ut i dette her. Ikke foreløpig i hvert fall. Ja, bare chill litt. Det er ikke noe annet å gjøre. Fint lite skur da. Der ser du. Og vepsen har forsvunnet. Som er bra. Og jeg er nesten tom for batterier, så jeg tror jeg skal gjøre det først og skifte batteri, og så neste kort. Jeg bruker opp dette her mens regnet pågår. Tror jeg. Jeg har ikke så mye batteri heller igjen, altså. Shit. Men nå ja. Jeg har 12 minutter igjen. Det begynner å lysne nå. Og lette, i hvert fall på regnet. Det var tantet ut. Nei, nå er det bare småregn. Det er greit. Det er på tide. Det var et ganske heftig skur, altså. Men da tror jeg rett og slett skal... Så tror jeg det er fiskeskuret. Drikke opp ølet mitt, tenne røyk. Og bevege meg ned. Her, akkurat her, liker jeg ikke å gå. Det er så vondt, for det er så urete. Og mulig å falle og take a dip. Så det er litt for langt å kaste. Men jeg går til det vanlige stedet mitt der borte. Men jeg må fortsatt være fryktelig forsiktig. Spesielt etter noe innabords. Det er ikke så veldig mange i dag da, men jeg må være forsiktig. Bort den veien der. Der det var i stad. Og så må jeg ta flere vendinger med kamera og stativ og alt det der, men jeg tror det
det verste har gitt seg, altså. Tror jeg håper det nå. Men det er veldig tidlig fortsatt. Så det er ikke fisketid ennå. Men vi kan jo se da, prøve. Og jeg har en god strekning fra det hjørnet der, helt ned til broa og fiske, som er vesentlig lengre enn strekningen på Skresanden camping. Skresanden camping, mener jeg. Men jeg blir litt våt her altså, så jeg går inn. Behøver ikke bli klissvåt. Bare for videoen sin skyld. Men det han sa var kast i det mørke vannet mot fjellet. Det hører ikke noe? Nei. Kast mot fjellet i det mørke, det er der de kruser opp og ned. Eller opp i hvert fall. Fra broen. For å være korrekt østlands. Hadde vært greit å kunne kaste der. Altså, synes ikke der. Men jeg kan ikke kaste så langt. Det er ikke sjans. Jeg kan kaste på mote. Men det kan ikke jeg, altså. Det er en veldig lang kast, da. Det er nesten 150 meter, eller noe sånt. Men jeg kan kaste fra de buskene over helt over. Det går helt fint. Så må jeg i dag må jeg lære å kaste med en strand. Jeg vet ikke om jeg gidder å prøve det nå i dag. Men jeg må jo lære å kaste med en strand for å være habil fluefisker. Det har jeg ikke lært meg hittil. Men vi får nå se. Så er jeg veldig nysgjerrig når vi kommer hjem på hvordan opptaket blir. Jeg må redigere, men jeg kutter ikke ut noe øldrikking eller noe sånt bare for mammas skyld. Det får hun bare tåle, altså. Det må være med. Jeg redigerer ikke bort sånt, altså. Ja. Det blir spennende, altså. Og jeg har laget meg på nesten 4,5-5 timer igjen. Så det er bare å vente til regn gir seg, og regnet har gitt seg omtrent nå. Så bare drikke opp ølet, så begynne å bevege meg og flytte sakene. Jeg må jo bytte SD-kort på denne her, da. Jeg har byttet batteri, så det er nytt batteri da. Men SD-kort, da er det bare 2 igjen etter denne her. Men SD-kort må byttes. Ja. Nei, nå er det 7 minutter igjen, så da tror jeg bytter SD-kort. Men nei, det ser lyst ut nå, men det regner fortsatt. Og ganske heftig. Så jeg må bare chille til det gir seg. Nå skal jeg ikke svart. Jeg vet ikke. Jeg tok ikke med nok øyt, men jeg burde tatt insektpakken. Nei, jeg vet ikke. Jeg kan ikke løpe opp og elte mer. Ha mer i kjøleskapet, men da må i hvert fall ta med kamera og fiskestang. Minimum, men det er bare et kvarter å gå. Men la det stå her uten tilsyn, så nei, det er jeg ikke så veldig kul med, altså. Men det er mulig jeg må gjøre det, fordi det er mulig jeg må sitte inne en stund til. Jeg kan jo fiske i regnet, da. Det går an. Stand pause, tørke av, men det er ganske mye regn, altså. Ser det nå, altså. Ja, det var jo det som var spådd da. Så skal være fint vær i morgen. Lang fiske i dag i morgen. Men dette er ikke noe særlig, altså.
Ja, ja. Jeg må grave frem og ikke ødelegge en eksisterende SD-kort fra forrige uke. Men finne den rette blanke SD-kort. Jeg må sjekke før jeg formaterer, i hvert fall. Det er helt sikkert. Og burde hatt flere større. Jeg skal kjøpe noen flere større SD-kort da. Det er litt risiko da med å ha veldig store SD-kort hvis de feiler, men jeg tror det altså er ikke så dyrt å kjøpe 128 eller 256 gigabyte SD-kort. 256 gigabyte SD-kort holder i en uke, altså mer enn det. Da skal det holde lenge, altså. Eller 2512 gigabyte SD-kort. Da holder det i en måned, sannsynligvis. Ja, det er bare små 64 gigabyte kort her. Så det blir litt rot med å finne ut hvilket som er brukt, og hvilket som er nytt, og hvilket som er ok bruk og så videre. Men ja, vi får nå se. Nå er det 2 timer og 12 minutter formatert på 64 gigabyte, så det skal jo holde en stund. Men jeg tror jeg kjøper et par større. Men nå har det sluttet å regne, så da må jeg snart bevege meg fram, og jeg er ferdig med det hele ølet. Nå er jo det igjen da. Men ja, ok. Og jeg må jo lære å kaste med venstre hånd. Det blir vanskelig. Så får vi se da om det kommer flere regnskur, men kameraet tåler det. Men den likte ikke den forrige, den satt ut hele kvelden i regnet. Den slet med å slå seg på igjen, altså. Jeg ble veldig bekymret, altså. Et kamera til 45 000 kroner, altså. Eller hva det nå er. Så ja, ok. Jeg må ned med de svære vadebuksene mine og tisse da, før jeg gjør noe annet. Har ikke med mye mat heller. Jeg har en rundstykke. Jeg har hatt en rundstykke til frokost med ost og skinke. Og jeg har en rekesalat rundstykke med meg nå. Og det spørs om jeg gidder å spise når jeg kommer hjem også. Men jeg må i hvert fall kaste ut til det mørke. Helt der ute. Med venstrehånds enkeltspøy. Regner med, eller venstrehånds snap-tee. Så får vi se da. Når jeg er rigget opp da, så slipper jeg i hvert fall å gjøre det. Så er det bare å bevege seg ned i elva. Kaste helt ned i elva. Og så bitte flue, og så gjør det hele sammen og om igjen. Men ser i hvert fall helt fint ut, altså. Jeg vet ikke hvorfor gamlingen mente at dette var dårlig, men han sa det kunne være ok hvis man kastet mot fjellet. Så jeg følger den instruksen, han vet sikkert bedre enn meg, altså. Vært der i sikkert, vet ikke hvor mange år, egentlig. Banker aldri, vet du, bare kommer opp på balkongen og hilser. Det er ikke hjertinfarkt hver gang, vet du, han kommer. Noe sånn, oi! På sykeste sang, vet du. Ja. Hyggelig kar. All right. There we go. So, got to set up more or less the last places, same place as last time. So there's a few things on the lens, but that's too bad. Turning up my 14 to 28 millimeter lens, a little wide angle here.
not the twin 60, but that's all I need really. I have to pass left-handed all the way over there onto the other bank somehow. So we'll see. And then I've got my camera back here because I may need new batteries. And then I've recharged my GoPro, new battery, new SD card, so it should be fine. It's very nice to see telly light on the front there. I have to admit that's encouraging. Should have been done a long time ago on the S5, which I still don't know what's happening with my old S5, whether it's, I told her I'd refund the money, so anyway she just has to send it back or tell me she wants the money and then whatever. But anyway, so I guess I'll have 3 cameras, new this one or 2, which I'm very happy with, and then the S5, which is still a great little camera, and then the X-T3 I just picked up with 2 lenses refurbished for photo shooting just around the detail and then downtown and street photography and so on. So anyway, strap myself in, and I have to pick up the other gear, the rod, I have to pick up the net and the GoPro. I think that's all I need really, and then see if we get a fish. I don't think so, but did help catch a big, it was like that big, it was a big freaking ocean trout this afternoon around 2 or 3 o'clock or whatever it was, and the stupid old hag didn't even say thank you, even though I got absolutely soaked doing it. Just walked off, bashed on the head with an ashtray, and then walked into her caravan camper RV thing, and well, the rudest person I've ever met in my life. So you get them. And the funny thing is, I think his husband is the guy I've been chatting to. He gave me a lot of fly fishing tips and was super nice. How he can live with such a bitch, I have no idea. But there you go. Okay. Alright, we try first casts. I'll do double spay first and then I'll try the left hand chip. And this is not easy. Well, the bears are one thing. There's my rod. And there's the fly. But it's stony and it's not very good here. But we give it a few shots and see where we go. And then I've got 3 hours and 28 minutes left on this card, so that should keep me going for a while. And then I have to assume the weatherproofing is good on this Esplanade too, because it's raining pretty heavily now and it's going to be on the whole time. So cross our fingers, shall we? It's very slippery and bouldery, and it's not cool to walk down after a few brews. So we'll see. We'll cast to that bank and then we'll let it drift down. But this rain sucks. But I got out here. God damn it, I did it. On 2 hours sleep. Read that, Jens. 2 hours sleep is all I got last night. And I still made it out here. So just sent me a message saying it's not going to happen, but yeah, fuck you. There we go. Whoops. So you might be right.
Thick tea, but I'm having trouble getting, as you can see, to the other bank. And far down there it's getting to the wave, but this is a problem. And then of course if I double spay I get a big loop in the line and drag. I think Jens is right, this is going to be an abortion. May not be a long session after all, but I mean I can't get the left hand spay to work. The left hand cast is just not working on for me. That's the problem. If I could get the left hand spay to work, then I'd be fine, but it's too hard for me. So I'm going to turn you around and point you that way, and then we'll see if we can get that bank. It's very hard to wade there, it's very bouldery, so I'm going to try wading down that way instead. And I have to pee really badly, so anyway, alright. Alright, we're rolling. So double spay it is. Left hand spay is not working for me. Forget it. So at least I can wade down there without tripping and doing the drink. I hope. We'll find out. Go down there without breaking the neck, bats in my head.
Well, that's why I was casting so much better. My whole leader broke off. So, new leader, I get to change that. I'm not even sure I have the gear with me. I have to go all the way back to the cabin. So the 7.5s are too heavy, obviously. Been caught in the bush here, so we'll find it later tomorrow. But nada. So I get to go back and change this. Alright. I'll leave you here and then I'll take back the GoPro and do the changing of the leader and the fly there. Nei, inne I boden da. Jeg mistet både flue og fortom. Så må lage nytt fortom, og den fluen det ser ut som den alt for stor for den lille stangen der. Men alle dager skulle chille her litt, i hvert fall en halvtime, og et øl. Dette blir mer og mer absurd, akkurat som Jens sa at han hadde ikke tro at dette kommer til å skje I kveld. Men han hadde helt rett da. Det var hovedsakelig på grunn av ølet, men også fordi maks uflaks. Jeg fortsatt edru da. Ja, jeg litt pusset. Men, nå ja, ok. Ja, gutter og jenter, klokka 10:10. 2 pils igjen. Elva venter. Det fortsatt lyst, dessverre. Litt for lyst for sjøørret. Men vi får prøve. Vi har den der. Og ørretfortom. Jeg hadde ikke sjøørretfortom. Så den I tynneste laget hvis jeg får noe. Men vi får nå se. Jeg skal dra ned og kaste litt. Og så chille til det blir mørkt. Og så sette på en mørk flue. Som senker bedre, sannsynligvis. Jeg vet ikke om jeg blir oppe hele natten, altså, det tror jeg ikke. Så skal bevege meg hjem snart og krasje og få tilbake søvnen, men jeg sov jo bare 2 timer I kveld. Men, nå ja. Jeg må jo dra ut og fiske litt da. Jeg har bare fisket I cirka et kvarter så langt. Det ikke mye. Så I dag var litt av en abortion. Det her må vi være veldig forsiktige med. Ikke skli og ikke falle, og ikke brekke noe. Ikke noe strenger, eller ankler, eller albuer, eller hva det nå det dette som problemet, altså. Ja. Så kamera venter. Bare sett på den. Og så det I beredskap. Jeg fisker herfra. Der nede. Inn mot fjellet. Med dobbeltspray. Og håper jeg kan kaste langt nok denne gangen. Vi får nå se. Lettere flue I hvert fall. Den laksefluen var alt for tung. Den ville ikke kaste noe særlig. Trenger større stang da trenger laksestangen 7-veks. Dette bare en liten 3-veks. Men jeg får slå det, og vi får se da. Og dette nest siste SD-kort. Så jeg må virkelig spare på SD-kort. Og jeg må nok kjøpe noe større.
eller flere større, tror jeg. 256 gigabyte SD-kort. Tror jeg når jeg kommer tilbake. Det blir tingen, altså. 2 av de så har jeg så det holder inn et par uker. Men nå har det vært 2 uker da, så ok. Sette den ned og sette opp studiekamera. Klokka er nå, bare sånn jeg vet, 8:50. Det blir solnedgang om 40 minutter. Og da er det sjøørret er mindre ski, tror jeg, håper jeg da. Men, og vannet er veldig klart her, så jeg må være litt forsiktig med vadingen og så videre. Men jeg tror jeg skal bare chille akkurat i den plassen her i kveld. Bare kaste herfra. Jeg skal ikke kan jo vade helt ned der mot broen. Men jeg tror ikke jeg skal gjøre det med noe innabords i kveld, altså. Bare chille her og teste ut forskjellige fluer, men jeg har litt tro på oransje og svart. Når det blir mørkere går det over til helt svart flue. Og som gamlingen sa, å kaste rett mot fjellveggen er tingen der de står. Vi går opp. Men det er jækla dypt, så jeg vet ikke om jeg kommer dypt nok. Men vi får se da. So we're still double spade casting. Should go in front of the camera, but I couldn't be bothered. You can hear me. We're still double spade casting. I can't get the left-hand spade, single spade to work. Double spade casting with the right hand towards the where they are, which is right against the wall there, and then letting it float down. And I'm just going to chill here all night, change flies, and then hope something comes along. So I'm going to leave you running for a bit. Still have 3 hours on this CF Express card, so that's enough. So anyway, I better get cracking, shouldn't I? Do this without, and there's the new fly. It's an orange bobber, bomby thingy jiggy, because my salmon fly was too heavy to cast. The tube fly was too heavy for this light trout spay rod, so something smaller. And then I'll put on a Mandramina, I think, the black one.
Alright, the battery died. You didn't get to see my wonderful single spay left-handed. So the battery's dying, so I'll change the batteries. Batteries do not last long on this thing. That's a big minus, which is why I want my S5 back, maybe, because batteries lasted much longer on that. No, I hope things aren't leaking. I'm a little cold. So it's blinking to the tally light, so you know the battery's about to die. So I'll change the batteries. I have enough batteries, I'll buy more. But now I know batteries on this thing do not last. Alright, so you heard it there. S1R2. Change some batteries. Yeah, battery warning is blinking. 2 hours and 50. Jeg har ingen fisk, men og jeg mistet fluen. Så jeg fikk noen veldig fine kast, sannsynligvis, uten flue. Men jeg lærte hvordan man kaster med venstre hånd. Jeg fortsatt må lære snap team med venstre hånd, men single spay kan jeg med venstre hånd nå, altså. Det går helt fint, og mye lenger enn jeg kan med høyre, og mye bedre nedstrøms. Så det er kjempesuksess altså for meg, altså. For det slet jeg med veldig før. På denne siden av elva, på venstre side, oppstrøms. Det var et problem. Nå må jeg tisse noe helt jævlig, altså. Så skal jeg slappe av og ta en pils. Og en røyk. Og svare på hva Jens og Philip har å si for noe. Og se på sosiale medier. Men jeg kan speie med venstre hånd. Det er kjempenedtur, altså. Det er så kult. Jeg er så fornøyd. Men det var ikke så vanskelig, altså. Jeg trodde det ville være helt umulig, men det var ikke det, altså. Men det tok litt trening. Og noen fluer borte vekk. Noen oransje fluer som jeg ikke har så veldig mange igjen av. Men nå ja, jeg sitter i buskene, vet du. Men det var kult, altså. Det var verdt det, fordi det kan jeg bruke i morgen, altså. Definitivt. Når jeg kommer tilbake, jeg skal jo tilbake hit da. Helt frem til torsdag. Det er mandag i dag. Onsdag, torsdag. Har 3 dager igjen her. Tirsdag, onsdag, torsdag. Med bare fiske, fordi jeg slipper å dra inn til byen og handle mat. Det er kjempebra. Og det regner ikke. Herlighet. Det er kult. Det er på tide, så nå er det en sjans. Jeg kan faktisk få fisk, altså. Det tror jeg, altså. Det spørs, kommer an på om jeg velger riktig flue, eller hva det nå er, men nå ja. En ting er at den der nede i kamera, S1R2, den spiser mye batterier, altså. Så det jeg er nødt til å kjøpe flere. Jeg har 4, tror jeg, men jeg tror jeg må kjøpe flere, altså, for en lengre tur. Jeg har noen svære batteribanker, hva det heter for noen battery banks, men jeg tror ikke det holder, fordi batteriene, den kjører gjennom som bare 1000. Så, ja, ok. Jeg må tisse, skal chille med en pils, og så se hva guttene har å si for noe. Ok, det er litt dårlig lys, men klokka er 10:20, skumring, så da bør sjøørreten ikke være fullt så sky. Jeg vet ikke hvor lenge vi skal holde på med, men må være jævla forsiktig. Blant disse steinene, altså. Ups, det var det jeg vet. Støvnene er veldig glatte, fordi jeg har ikke stålet på.
Lurer på om jeg skal gi meg nå. Burde fiske litt til. Jeg skal fiske litt til. Men det er dette med steinene, og jeg ser ikke så bra. Det er litt mørkt. Det er mye lysere enn det ser ut på kamera, men det er likevel skal være jævla forsiktig. Så bare en sten av gangen. Så kamerabag og det er flystangen der. Perfekt tid å fiske sjøørret. Så jeg skal se på noe mørkt. Noe mørkt. Det er jo masse lys bak meg da. Bensinstasjoner og så videre. Circle K. Og da tror jeg skal gi meg, altså. Om ikke så veldig lenge. Solnedgang var for en time siden. Men det er nå sjøørreten biter i skumringen. Så jeg mistet min siste flue. Jeg skal sette på en Madler minne svart. Og se hvordan det går. Da må jeg legge det bort og se hvordan det går med lavlys på det kameraet bak meg som du ikke kan se. Men den kjører gjennom batteri som tomorrow. Okay, slå det av. Well, I'm not sure you can hear me, but I tripped over my tripod. And it fell and I almost smashed my new camera. So it's working, but at 51,200 ISO. And I think there's a lot of fog on the lens to get rid of that. It still doesn't look good, so I'm going to turn this off and put you away in your hidey hole. That was a close one. Smashed down the rocks from the top of the tripod. So I'll do a bit of fishing just with the GoPro, I think. Doesn't go any higher, the ISO. So it is what it is. It's not going to focus. Well, trip report. You see, maybe if I turn it up. I'm in the cabin. I have to go up that damn hill on the grass in my slippery boots. It's not cool with my fly rod. I might disassemble the fly rod partially to get up that. It's very slippery. I slipped on the rocks, I fell over my tripod, crashed the camera right into the stones. I fell on the stones, almost right on top of my fly rod. And that was not good. So that was a close call. I was alright, fly rod was alright. Checked the camera was alright. Thank God. But I mean, I might need that S5 back as a backup camera if this keeps happening. So it's late now. The time is 23:22. So 10 to half 12. Just have to make it back and make some dinner and then crash out. May even just have my prawn and
prawn bread roll. But I learned how to cast with the left hand, which is essential if you're on this side of the river, the left side of the river going upstream. So I'm really stoked about that. And I just come back here and then fish all day, and tomorrow it's not going to be terrible weather, looks like. And I'm back to normal. If I crash tonight reasonably early, I'm back to normal sleep schedule, I think. I hope. My mother sent a video message blast saying, "Only beer, only smokes, and you fell over." So, to be expected, but I did say on the video I sent her that I'd brought beer, but that was a mistake, obviously. So, anyway, she can't watch these videos. Not that she will, but some editing necessary, I think, probably. So we'll see. I don't edit for YouTube normally, though. It is what it is. Just drunken shit. Alright, I guess I have to catch you later. And this actually on the front screen of the GoPro Hero 13 looks really good. I think it's doesn't look too bad. But I have to disassemble now, pack up all the shit. I've packed up more or less everything. Just a few tinnies left. And then head on home, and then maybe some pasta, I think. Don't really feel like bacalao. Maybe make a late pasta, depending on if they're neighbors next door. If they're neighbors next door, I don't want to keep them up at midnight making dinner. But I think it's empty. So we'll see. Cool. It's a great little camera. I'm glad I got it. But it burns through batteries like no tomorrow. Just like my S1R2, which thankfully survived the crash. Oh my god, that was not good. And I almost fell on my fly rod as well. Not good. So we're in the shack. There it is. It's late. It's, if I can find my super antique watch. This doesn't illuminate very well anymore, but there it is, my Loris. It's about midnight. Oh no, it's 11:34. So now we go. I have to be careful the next few 100 yards. Very careful indeed. To not destroy my 15,000 kroner is what they cost new. Spey rod. But I think this would be doable. Just have to go up one little hill and then I'll be alright. Then I have to hike all the way back, of course. Whoa. This is the little hill I'm worried about. If in doubt, I'll just throw my rod to the side if I slip. But this thing here on felt waders is not very cool. So here we go. Okay, pause.
Yep. Made it up. Alright. It's not getting run over. So it's nearly midnight, but it's a bit easier than the 4 a.m. thing. Oh, that's a heavy pack. I think pasta is the go. I'm not sure. Bacalao is faster. I may just have my bread roll and pass out. Looks like that truck driver is having a sleepover. This is such a pain in the butt. I have to go 1.5 kilometers. On the bike path. I'm glad it's not further. Because that would really be a pain in the butt. I had to go much further last time I was at Skresanden camping. Right. I think I'll turn you off. It's already long when I get to the camping. Well, I made it back. It's 11:45. I have to pee bad, so there you go. And it took about 15 minutes, but boring long hike. Okay. Well, turned around. Well, I'm back. It's a bit late, but it's not too bad. It's 5 to 12. Mama's freaking out again because I mentioned beer in my video and smokes and so on, but too bad. So we're gonna crash soon. I have to empty my backpack, which is over here. There it is. This headlamp is great, from eBay, of course. So empty that, and then I think polish off the salat, the shrimp salad, pimped sandwich, bread roll, and then crash out, and then head out again tomorrow for a longer session. I headed out quite late today, but tomorrow will be a longer session now that I know how to left-hand cast. That was a huge breakthrough. That was really good. I'm really pleased with that. That's super. I still have to learn how to do a snap T from the left hand. Didn't figure that out, but I got the single spay left hand, and that made a big difference. I think that'll make all the difference, getting all the way over to the other bank. So see you tomorrow. So I've taken off my booties. It's important to always have Crocs.
cooking in the campsite is that tomato sauce, no olive oil, no onion, no garlic, no, just straight from the can. And then check the time. Should be ready at 00:56. That's more or less ready. We just have, what do we have? We have mezzaluna con prosciutto di Parma e parmigiano reggiano. Bertagni, made in Italy. Gourmet pasta. Yeah, some of those in the tomato sauce. Some Middle Eastern tomato sauce. And so it tastes a little funny. It doesn't taste like Italian tomato sauce, that's for sure. And then we just turn this off. Our little 2 hot plate stove. And we've no drainer. No strainer, I mean. Just kind of plop these in the tomato sauce. This was my first dinner too, actually. Here. No real pasta. How about that? Oops. The one that wanted to get away. Alright. So no colander, obviously. And no ready grated parmesan. So you have to buy ready grated parmesan, which is not too shabby. It's fine. So turn everything off. Unplug. Be safe. And then give it a stir. And got some fantastic cherry tomatoes there for texture, but this is about as basic as it gets. And then we'll dig out I did have a hot plate thing, so we don't burn the countertop. Then, whoops. When we have our well-used bowl thing. This is kind of small, but it'll do. So if I zoom back a bit, dolly shot. And last one, some tomatoes. Tomatoes in there, mate. That's what you need. You need some tomatoes. Don't you, mate? Oh, yeah. Tomatoes look pretty good, eh? Gotta get a bit of parmesan there as well, eh? Gotta do the old parm thing. I reckon we do. Whoops. And my Kiwi narrator died on his ass. Oh, there we go, mate. I'll do a bit of the old parmesan there. Just a bit of a sprinkle. Just like you're doing a tizzle. Alright. And that's a meal. Or it looks like some kind of meal. Oh yeah, mate.
That looks alright, mate. Even got a cover plate for you, eh? Oh, that looks pretty sweet, eh? Right, let's get stuck into it.